Jørgen Moe, den gamle mester. Der stander en eg på Brestens jord, hans øye til dagligt merke. Den løfter seg opp over dal og fjord og strekker grenene sterke. Den bærer på flere hundrede år, men frodig den løves vår for vår, hver rinnende morgenlue kun mer ærverdig skue. Den isnende vinter, gang etter gang, har skredet over dens krone med sparsomt dagslys, med natt så lang, uten en sangfugls tone. Når krattet tyngedes ved dens fot av sneens vekt så den krumbøyet sto, da rakte den opp sine arme som midt i sommerens varme. Om vår, når livet vil våkne opp og stormstød raser fra fjellet, da bøyer seg ydmyk ungtreets topp, selv målfør granvorger fellet. Men da, min gamle, min kjære eg, står rett og rank i den ville leg, med knudrede arr mot veiret, og hittil så har den seiret. Det volder to ting. Først har den sin rot slå et dypt i klippernes revne. Se, derav fanger den makt og mot, at stå i det barske stevnet. Og dernest oppimot lysets glans, den løfter stadig i kvistenes krans, og drikker fra oven saften, lyset, livet og kraften. Gud unne hver prest som kommer her, at stå så rolig og mektig. Meg unne han, gamle mester kjær, at se på deg rett andektig. Ja, lær meg, tross sneens tyngende lag, at løftet mot himmelen, dag for dag, i bønnen utbredte hender så vinterdvalen dog ender. Men glider og lider det frem mot vår langs krøderens tause strande, og forårsbudet i vindstøt går og pisker de rørte vannet. Så lær meg at stå med sindig mod, som du i mangen en vårstorm sto, og splitte med ordets verge hva der vil felle og herge. Bedagede mester, å, lær meg kun at bore rot i den klippe, som giver den ene trofaste grunn, og aldri ham at slippe. Og dernest, som du med din krones topp daglig at hige og stunde opp, og drikke fra oven saften, lyset, livet. Kraften.